Først må jeg si takk for invitasjonen. Det veldig hyggelig å bli spurt. Jeg har valgt titel «Jeg til», ser du det? For dette handler jo om det med å kunne ta brukerperspektivet. For det jo det som kjernen I det vi driver med. En kollega av meg en gang sa det at brukermedvirkning det kjernen til alt helsehjelp. Det går ikke an å utøve helsehjelp uten å ha brukeren med. Jeg jobber som sagt som seniorrådgiver I KS Konsulent, og vi jobber rundt omkring I veldig mange kommuner I Norge. Så da får vi ganske god førstehåndskjennskap til hva det som beveger seg. Og det som jeg skal gå inn på nå, det en kjent utfordring. Dette bildet her har man kanskje sett tidligere. Dette forteller litt om de demografiske utfordringene. Det bildet vi står faktisk ovenfor. Og da tenker jeg det lov å tenke annerledes. Kan man tørre å tenke at vi skal organisere tjenesten vår, kanskje på en litt annen måte? Bruke de eksisterende fagressursene? Sitte det sammen på nytt? Og hvordan skal vi da løse våre oppgaver I fremtiden? Og det jo ikke bare vi som jobber I tjenesten som bekymret, men andre også bekymret for den fremtiden. Det har jo vært veldig mange stortingsmeldinger som understøtter akkurat det som går på brukermedvirkning, brukerinvolvering. Og I morgendagens omsorg så var jo det med brukeropplevelse som ble tatt inn. Og der snakker de om disse brukeropplevelsene sammen med primærhelsemeldingen, samtidig med den kvalitetsmeldingen som ligger. Det at pasientene skal være med og utvikle morgendagens helsetjenester. At samfunnsoppdraget må nødt til å vektlegge brukermedvirkning. Den brukeropplevelsen, og det jeg skal fortelle om, fra Roskilde sykehjem I Kristiansund. Der, du ser igjen, ja. Det handler jo om, der hadde vi et prosjekt. Vi jobbet over flere år. Jeg tror det startet I 2014. Hvor vi måtte inn og se på det en annen måte å organisere sykehjemmet på. Og forbedre de pasientopplevelsene. Og det har jo vært I den prosessen så var det veldig viktig for oss å ha med ansatte, alle involverte, pasienter, pårørende for å høre. Vi jobbet jo etter en metodikk, et verktøy. Vi brukte tjenestedesign. Og vi gikk veldig bredt ut og fikk veldig god innsikt I tjenesten vår. Vi, med den involveringsprosessen som vi hadde, så ble det, det å gjøre arbeidshverdagen enklere til ansatte, som de fikk oppleve en økt mestring. Skape mestringsklima for å utøve en god tjeneste til pasientene. Så vi gikk inn og snakket mye med pasientene våre. Bildene du ser her, dette her fra noe som vi kaller verdighetscafé. Hvor pasientene møtes, og vi snakker rundt hvordan har de det. Og da det litt dette her, hva viktig for deg? Det var et veldig godt spørsmål som vi tok med oss inn. I tillegg, så dette, da var vi ganske mye I prosess, hvor vi hentet inn og spurte. Og hva sa pasientene våre når vi spurte dem? De sa det skjer ingenting her. De sa at det verste å bare sitte der med hendene I fanget. At aktiv omsorg ikke til stede på sykehjem I dag, sa han ansatt. Og I de samtalene vi hadde, så kom det frem, både fra pasienter og pårørende. Vi kjeder oss. Det ikke forskjell på hverdag og helg. Og at dagene dreier seg om måltid. Man sitter og venter passivt til neste måltid. Og at det var lite liv å røre.
Så da var jo spørsmålet vårt, hva det som skal til da? Hva det vi kan gjøre for at vi skal kunne klare å skape en mer meningsfull hverdag til de som bor på sykehjem? Når vi snakker om brukermedvirkning, så jo ansatte også en del av brukerne av et system. Så vi måtte jo nødt til å snakke med de også. Og da fikk jo vi innsikten på at det ikke alt som blir gjort riktig. Det ikke alt som blir gjort av rette person. Og heller ikke til rett tid. Og så avdekket vi også det at mange gjør for mye av det samme. Vi fant jo ut det at det var ikke behovet som styrte måten vi utførte tjenesten på. Det var gjerne en sjekklist, eller vi hadde en veldig sånn instrumentell inngang til det. At det var arbeidslistene som var førende for måten vi utførte jobben vår på. Og vi trenger arbeidslister, så absolutt for å sikre at vi skal gjøre jobben vår. Men hvis du tenker deg det at når pasientene, når helsepersonellet kommer på jobb, så har de sine lister og pasienter som de viser. Og når de ferdige med sine pasienter, så sier man gjerne, nei, men å sjekke ut, jeg ferdig med dem. Og hvis du sammenligner det inn til våre egne liv, så starter vi gjerne dagen vår på akkurat samme måte. Vi har våre rutiner. Men så går de fleste av oss på jobb. Da starter vi dagen. Og da sitter mange pasienter på sykehjem og venter. For da helsepersonellet går sine ferdig med det. For da har de andre ting de skal fylle sine arbeidshverdager med. De sa jo også det at de fikk veldig liten tid til faget, de ansatte her. Og at det var krevende. At det var lite aktiv omsorg på kveld. Det var nesten fraværende. Og det kan man kanskje forstå når vi tenker på hvordan vi planlegger bemanningene våre. Vi har jo gjerne ofte halvert en bemanning på kveld og på helg. Behovene der likevel. Og de ansatte også det var veldig, de opplevde det da som utfordrende å opprettholde et pågangsmot når det var mange oppgaver som skulle løses innenfor en kort tidsramme. I tillegg til så skulle de også være både i godt humør og de skulle være vennlige. Og lederen også var jo med, og man skaffet innsikt hos dem. Og det vi avdekket der, det var jo at ett av fire, dette deres subjektive opplevelse, ett av fire lederårsverk gikk bort. Så det man kan kalle inn, og det å leie inn vikarer, fylle en ordinær bemanningsplan. Så ett lederårsverk går bort til bare leie inn vikarer. De har også avdekket dette her som noen har vært inne på også tidligere, dette med siloer. At det var rimelig vanntette skott. Dette var ett og samme bygg, fire etasjer, men det var lite samhandling mellom etasjene. Og det var veldig lite kompetanseoverføring også. Der sitter de med spesialkompetanse på sine områder, og hadde utfordringen var å kunne mobilisere sin egen kompetanse og gi den videre. Så hva gjorde vi da? Noe må jo til. Og dette her med erkjennelse, det jo kanskje det første steget. Det å erkjenne det at her må vi nødt til å gjøre noe. Og det gjorde vi. Så vi gikk fra kaos til orden. Hvis du ser bildet her, så var dette her fra ene workshopen vi hadde. Vi hadde workshoper med ansatte, med pasienter, med pårørende, med ledere, for å hente ut mest mulig innsikt. Og disse her forskjellige fargene representerer hver sin fagprofesjon. Hvor det var avdelingslederne, sykepleiere, fagarbeidere, assistenter, renholdere, merkantilt, alle var med. Og hvis du ser dette her, denne flotte fargepaletten her, så skjønner du det at her gjør alle alt. Og vi endte opp her. Litt mer oversikt. Litt større rolleklarhet. Det endte jo opp med et forslag til en ny organisering. En organisering hvor man skulle se på forskjellige team. Og det vi jobbet mest med, det var det som var den lavthengende frukten vår. Det var den ene biten som vi fant en fellesnevner for. Det vi kunne ta litt ned
og utforske videre. Og fellesnevneren, blant alle vi snakket med, det var frivillighet. Vi må mobilisere en frivillighet inn. Brukerne hadde jo da gitt sitt klare beskjed på at vi kjeder oss. Det skjer ingenting her. Dagene kjempelange. Ansatte fikk jeg innsikt på. Vi går hjem fra jobb med høye skuldre, for vi ser på arbeidslisten, det noe som heter aktiv omsorg. Men vi klarer ikke utføre det, fordi at det andre ting som vi gjerne må skyve på. Så da på nytt hadde vi workshopper sammen med alle de berørte aktørene egentlig, så vi kunne tenke oss. Ansatte, pårørende, brukere, brukerrådet var involvert, andre frivillige lag og organisasjoner. Hva er det de har? Hva har de gjort for å hente inn de gode erfaringene? I tillegg så måtte vi nødt til å ha litt kompetansepåfyll. For ingen hadde erfaring med å kunne koordinere noe som gikk på frivillighet. Så vi ble også satt litt på skolebenken og tok en utdannelse i tillegg. Så vi endte jo opp med spørsmålene. Så hva var det som var viktig for pasientene, fant vi? Og det med hva var viktig for den frivillige? For de som skulle komme. Og kanskje, men hvem var de frivillige? For vi hadde ingen erfaring med dette her. Så vi endte opp med en blueprint av tjenesten vår. Hvordan det skulle være en oppskrift. Og dette var det vi annonserte. Vil du være trivselsvenn på Roskilde syke? Vi fikk 16 frivillige som meldte seg. Og vi var jo veldig, veldig spent på hvem disse her var. Og det var alt fra pensjonerte helsefagarbeidere, eller helsepersonell. Det var mekanikere. Det var egentlig alt. Og til og med en flygeleder. Og da var vi klar til å iverksette piloten. Og det med å gjøre en pilot, så gjør man det kanskje litt ufarlig. Og alle sammen var innstilt på at nå skal vi teste ut noe nytt. Vi skal gjøre det en liten avgrenset periode. Og så henter vi inn evalueringer. Så etter hvert besøk, den trivselsvennen var på besøk hos pasienten, så ble det evaluert. For å finne ut hva er det som er viktig. Vi hadde også en... Vi skjønte litt fort at vi måtte nødt til å ha hjelp. Vi måtte ha bistand til å kunne koordinere de frivillige. Hvis vi ønsket å gjøre dette på en god måte. Så vi fikk noe... Som sagt, vi gikk jo på skole. Fikk utdanning. Og så var det... Så søkte vi internt etter frivillighetskoordinatorer. Og den uvurderlige innsatsen de gjorde, med å være på tilbudssiden, med å ha lav terskel for kontakt, med å lese evalueringsskjemaene etter hver gang, tok kontakt, du, jeg har lest det skjemaet ditt, hva var det som ikke fungerte der? Så hentet de innsikt hele veien, så vi fikk endret tjenesten vår til det beste. Og det med brukernes behov. Vi gikk inn og kartla. Hva er det som er viktig for deg? Hva var de opptatt av? De har jo hatt et helt liv før de kom på sykehjemmet. De har jo mange interesser. Og så gikk vi akkurat på samme måte inn mot den frivillige. Sånn at vi drev og matchet den frivillige på deres interesser og den pasienten på sine. Sånn at vi fikk til noe gode sammenkoblinger. Dette er utsagn fra ene pasienten. Så sier jeg det at det var en kjøle kjekk kar. At den ungdommen kommer til en gammel dame som meg. Jeg gleder meg til han kommer neste gang. Hun hadde besøk av trivselsvenn på 16 år. Som gikk på videregående skole. Som følte det at han hadde noe å gi. Og en annen historie. Det er jo dette som er på en far som ringer til en sønn som ringer til sin far på sykehjemmet. Hvor faren svarer, nei, beklager, jeg har ikke tid til å snakke med deg nå.
Fordi at du skjønner, jeg har besøk. Jeg har besøk av han som kommer og besøker bare meg. For det også var noe. Det opplevdes veldig verdifullt for pasientene våre som fikk den trivselsvennen. At det var noen som kom og besøkte bare de. Det var ikke et sånt, en større forsamling i et plenum. Men det var noen som kom. Om det var snakk om å bare drikke en kopp kaffe, eller om det var snakk om å spille et spill, eller høre noe musikk, eller lese en bok. Jeg hadde jo noen som bare kom og satt seg ned med strikketøyet sitt, og bare var det. Det kunne være en time, det kunne være en halvtime. For alt var også på den frivilliges premisser. Vi var opptatt av at de skulle ikke kjenne på et press på den tiden de skulle investere inn. Og her et utsagn fra en ansatt som sier frivillig Eirik, det var han på 16 år, et fantastisk menneske for pasientene våre. Og han har så gode holdninger. Men dette hadde jo også en gevinst for ansatte. Litt motstand til å begynne med, fordi at skulle vi slippe inn noen andre på vår arena? Og hva skulle man gjøre? Og hvor skulle grensegangene gå? I forhold til hva den frivillige kunne utføre. Men så begynte de å se gevinstene. De fant det at de ser det positive og hvor viktig det er for pasientene. I tillegg så letter det arbeidet til helsepersonellet. Og det gir de litt mindre dårlig samvittighet når de er på jobb. Og for lederne også. Det å delta i en sånn type prosess med den graden av involvering og måtte bli utsatt selv, og bli utfordret på sine tanker og holdninger, det skapte jo et enormt engasjement hos dem. Og de fikk en utrolig god innsikt i sin egen drift. Det at de lærte å se helhet, eller kunne klare å se helheter, fikk kunnskaper, og man gikk jo sakte men sikkert fra silo til mer og mer diffusjon. Så erfaringene, hvis jeg skal prøve å oppsummere erfaringene vi gjorde, så det er at det handler om å se pasienten arbeide på deres premisser og sette det inn i system. Og det å ta brukernes behov på alvor. Skape et godt engasjement hos både ansatte og ledere. Og den innsikten man fikk, den kunnskapen man sitter igjen med, og den involveringsdelen, helt uvurderlig. Det var litt det handler om, det å leve hele livet. Takk for meg.